Ja, det føles litt tryggere egentlig. Da Bjørn Dæhlie, hva sier du til det? Ja, det går bra. Det ikke første gangen. Hva fra bronsje-NM til å bli knust av Bjørn Dæhlie, det en lang vei. Var det bittert eller å bli slå? Nei, det går bra for min del. Hvordan var det her? Nei, det var jo ålreit da, men det var egentlig litt håpløst. Det det verste rakleverket av en spark jeg noensinne har vært borte. Det var helt håpløst. Nei, du vant ikke, det var vi som vant. Ja, vi vant over deg. Nei, Monica og Anne Grete. Ja, men kan ikke du ta film da, så kan vi være med han? Ja.